Når stykket begynner, så har hovedkarakteren Bergljot ikke hatt kontakt med familien sin på mange, mange år. En arvestrid gjør at hun igjen gjenopptar kontakten med familien. Og ikke minst med sin eldste bror, Bård, som hun ikke har sett på mange, mange år. Så skjer det et dødsfall i familien som gjør at Bergljot må inn, opplever hun, og forteller historien for at historien om henne skal finnes. Den debatten som har vært i det siste om virkelighetslitteratur, tenker jeg at vi må løsrive oss fra. Altså, dette teaterstykket basert på romanen av Vigdis Hjorth må gjøre det. Fordi at historien er så uendelig mye større enn hva debatten eventuelt måtte gå ut på. Enkeltmenneskets kamp for å bli hørt og anerkjent er mye, mye viktigere. Og det er den historien vi skal fortelle med dette teaterstykket.